Da har jeg vært så heldig å få med meg Martin Gaustad til å fortelle litt om hans erfaringer med bruk av video. Hei Martin, velkommen! Hei Magnus, hyggelig å få være med. Martin en god kollega og venn av meg som jeg på en måte har sett opp til i nesten 20 år, Martin, i forhold til videoproduksjon. Du startet med å produsere video på NTNU, nå jobber du på Universitetet i Agder. Forskjellen på deg og meg, Martin, at eller vi har begge to laget veldig mye video, men du har hjulpet mange andre også til å lage video, mens jeg på en måte ofte har lagd video alene. Det første spørsmålet mitt hvordan går du fram når du skal hjelpe andre kollegaer til å lage videoer? Hvordan fremgangsmåten og inngangsporten til folk som ikke har laget video så mye tidligere? Ja, takk Magnus. Jo da, jeg har hjulpet en del folk å komme i gang med videoproduksjon, og det første jeg spør dem om da hvilke erfaringer har du fra før? Har du prøvd deg med det her før? Og noen har da gjort seg erfaringer som vi da bygger videre på, mens andre starter helt på scratch. Og la oss ta som utgangspunkt folk som starter med scratch nå, da spør jeg, ok, hva ambisjonen din? Skal du lage mange videoer? Skal det brukes kun lokalt? Skal du for eksempel lage en video som skal være på en nasjonal eller internasjonal konferanse? Så altså, hva godt nok? Vi kommer ganske fort inn på det. Liksom, hvor legger du lista av hvordan videokvaliteten skal være her? Og så blir det også naturlig å ta utgangspunkt i faget sin egenart. Du har vel litt forskjellige muligheter å spille på, om du en matematiker, eller du for eksempel underviser historie som du kan bruke med bilder i, eller om du underviser i språk og grammatikk og bøyinger, er kanskje noe du må vise frem. Så liksom, vi kikker litt på en verktøykasse av hva du har av muligheter til å bruke som visuelle støttemidler underveis. Og kanskje ikke minst så snakker vi ganske tidlig om, ok, vanligvis så forholder du deg til 45 minutter i en forelesningssal. Hva har du tenkt å gjøre med det når du skal lage videoer? Hvordan kan vi bryte ned det her til å bli sebare videoer på kanskje 5 minutter, kanskje 10 minutter? Hva tenker du om det? Og også, skal videoene brukes alene? Skal de typisk legges ut på YouTube og skal kun brukes i en hvilken som helst sammenheng? Eller har du tenkt at ja, til videoene så vil jeg knytte spesielle aktiviteter? Enten det typisk at du har noe quizzer sånn i etterkant, eller stiller du spørsmål underveis i videoen, så sier du at de skal pause mens de tenker på svaret, og trykke på play igjen når de skal vite svaret. Så det er litt sånn muligheter man har når man flytter undervisningen sin inn i en video. Hvordan forbereder dere førstegangsreis videoopptakere før de kommer til sitt første opptak? Ja, Universitetet i Agder så har vi i Uniped-samlingen en slags sånn IKT-økt. Og der får vi kursdeltakerne inn i TV-studio aller først. Så vi gjør dem litt kjent med hva vi må forholde oss til. Typisk at nå lever vi i en enveis asynkron videoverden. Vi skal kikke på korte ting og sånn. Da får de prøvd seg litt med de teknologiene vi har. Et TV-studio med grønn skjerm. De får prøvd seg noe som heter selvbetjent studio, som er et sånt halvautomatisert rom hvor det er forhåndsinnstillinger på forskjellige bildeutsnitt. Og så får de prøvd seg litt med skjermopptak, med de verktøyene vi har ved UiA. Så det synes jeg er aller mest personlige måten. Da får du liksom møtt folk litt og kjent litt på spenninga. De har stilt spørsmål, og det er jo kjempefint at de får stilt spørsmålene i lag med andre, så de ikke føler at de er alene. Når de synes kanskje det her med video er litt nytt og spennende, og noen synes kanskje det er skremmende. Hvis du ikke har mulighet til å møte folk direkte og ta liksom den samtalen om video og få gjort noen prøveopptak, så kan man jo sende ut noe skriftlig. Man kan sende ut noen videoer som viser og demonstrerer de forskjellige mulighetene som finnes. Og selv ved UiA så bruker vi ofte å vise til en egenprodusert ressursbank som heter videoforelesning.no. Her er konkrete tips på forskjellige sider ved planlegging, produksjon og bruk av video. Den ressursen har jeg brukt mye, Martin, og den er veldig god, så den anbefales på det varmeste.
Og der ser du blant annet mange videoer av Martin. Men du, jeg tenker uansett om du forbereder folk, så det sånn at når det først kommer og det sier action på opptak, så det vel flere ting som folk glemmer. Hva føler du det som mest fremtredende som folk glemmer i sine første opptak? Ja, det jo det her med at tida går fort. Ofte så det jo 45 minutter som lever i bevisstheten du skal snakke om et tema, fordi at det har vært forelesningsformatet. Så det glemmer jeg litt, og at hvis de tenker at ok, jeg har 45 minutter, så jeg prøver å koke ned dette en video, det går ikke for de fleste. Det blir for mye, og det blir for travelt hvis de prøver på det. Så tilbake til det jeg svarte på I sted, var å prøve å tenke på noe forberedt folk. Tenk kanskje på at ett tema kan være nok for en video. Det gjør det lettere for seg selv å tenke på at ok, da skal jeg snakke om én ting. Det blir det videoen her. Og så prøv å snakke til en og en, og se I skjermen, for tidsskueren I skjermen. For man glemmer typisk at de får ikke den energien de vant til å få fra tilhørere rundt seg. Så vi opplever ofte at folk nesten kikker litt rundt seg og glemmer at tilskuerne I kameralinsa. Og så kanskje de også glemmer eller ikke klar over at de har en del smattelyder og har mer sånn pauselyder enn de klar over. Så tror jeg også jeg vil si at en del blir litt overrasket og både med sånn skrekkblandet og fryd. De ser og hører seg selv at oi, var det sånn jeg var? Men da det veldig viktig å ha det her med å ha med seg en kollega eller en konstruktiv venn som kikker på det her og tar utgangspunkt I det som bra og som kan forbedres. For ulyder og sånn, det kan man jo luke vekk. Så jeg stadig vekk tilbake til godt nok. Jeg tror noen har tanker om at siden vi lager video så har folk egne forestillinger om at det her skal bli en TV-produksjonaktig ting. Og at studentene forventer at man ikke snubler I en setning den eneste gang og sånn, men det får folk til å forstå at studentene vil ha den ekte læreren sin. De vil ha en videoundervisningsfolk av sin lærer. De skal ikke ha en nyhetsoppleser. Så prøv å gi folk litt kredd da, på å trekke frem det med god til. Ja, selv om jeg ikke har like mye erfaring som deg, Martin, så det jo det at du kommer inn I sånn retake-modus, at man aldri blir fornøyd, og da tar det enormt lang tid. Har du mye sånn at det for mye perfeksjonister som kommer inn første gangen? Personlig så synes jeg det har blitt mindre og mindre av det. Jeg husker fra tidligere tider, hvor jeg kanskje ikke hadde... Det jo litt hvor mye dialog skal du gå med de som kommer og gjør opptak. Skal du si sånn, jeg synes ikke videoen din bør være lengre enn 5 minutter, for ærlig talt så skal det være en veldig bra video hvis du velger å ha 25 minutter. Men der har du ikke noe sånn bestemmelsesrett. Jeg husker en gang I hvert fall på NTNU, la oss si at det 15 år siden, så var det en som hadde spilt I en video og vi var nesten kommet til 25 minutter. Og så krullet tunga seg på slutten, og så var det sånn, bap, stopp! Skulle ta alt på nytt. Det var sånn at jeg kunne ikke nekte personen her det. Men det som regel dessverre oppleves da, at ved mange gangs opptak, at man gjerne vil bruke den første take. Det best, det mest energi. Gangen du forteller det første gangen, gangen du har mest energi. Og når du gjør retakes, så blir det alltid en eller annen ny omvei man tar. Man bruker ikke kortere tid, man bruker kanskje lengre tid, for at når man skal lage en ny video, så tenker man, det her jeg har sagt før, så skal ikke jeg si på nytt. Finn på ting underveis, hva som skal sies, og det blir ganske annerledes. Men der folk forskjellige. Noen har jeg opplevd at snakker veldig bra ut fra bare å ha stikkord, mens andre trenger mer et manus å holde seg til, sånn at de ikke skal skjene ut og bare svulme opp I tid. Nå får du en oppgave av meg, Martin. Nå skal du lage en video. Hvordan går du fram når du skal lage en video der det du som talking headet? Når jeg selv skal være talking headet, så har jeg erfart at jeg blir ganske nervøs når jeg skal I studio. Jeg kjenner litt på meg. Kjenner litt alvoret, men det egentlig en positiv spenning. Men jeg kjenner meg selv så godt at jeg kan gå I den fella at hvis jeg gjør flere takes, så begynner jeg å snakke om forskjellige ting på de ulike takene. Så jeg jobber med at jeg skriver ned alt som skal sies.
Og fordi at jeg selv synes det fint å ha en video på maks 3-4 minutter, det utfordrer meg selv til å komprimere budskapet mitt, så jeg skriver ned alt som jeg skal ha en video på i Word. Når jeg har kommet til en A4-side med normal font, 12, så er nok. Og da har jeg liksom, det er det jeg skal si. Og det aller vanskeligste er både første setningen og det jeg skal si helt til slutt. Så da begynner jeg gjerne nesten midt i teksten, tema jeg skal snakke om. Og så skriver jeg liksom kjernen i alt, og så finner jeg inngangen, eller introen og utroen, helt til slutt. Og konkret, når jeg skal gjøre opptaket, så har vi i TV-studio ved Universitetet i Agder, så har vi en teleprompter. Og det er et sånt verktøy som gjør at ordene renner foran blikket ditt. Så kan jeg stå og lese ord for ord som jeg skal si, mens jeg kikker direkte inn i kameralinsa. Og for meg så gir det en støtten jeg trenger til å føle at da fungerer jeg best på video. Der vi litt forskjellige. Det kanskje fordi at jeg dyslektiker, men jeg føler at jeg blir alt for stakkato når jeg på en måte leser denne teksten på teleprompteren. Jeg føler at jeg får mer innlevelse og energi når jeg kan utfordre meg mye. Da. Så det jeg ofte gjør, det at jeg setter opp en gul lapp foran kamera med punktene jeg skal spille inn, da. Og jeg ikke så privilegiert at jeg får ikke være ofte så i studio heller, så jeg ofte sånn 3-4-5 punkter som jeg setter opp på gul lapp så nærme kameralinsa som mulig, fordi at når jeg titter på lappen, så skal jeg fremdeles titte i kamera. Men Martin, til slutt, hvis du skulle gi 3 tips nå, som en fremtidig filmprodusent, kanskje litt for fint ord, men de som skal lage video, 3 ting de må passe på når de skal lage video første gangen. Ok, Magnus, jeg tar utfordringen. Punkt nummer 1. Snakk til en og en. Prøv å gjøre det så personlig som mulig. Se inn i kamera. Punkt 2. Finn din stil. Prøv deg litt frem hva som fungerer for deg, ut fra ditt fagfelt og egne preferanser. Punkt 3. Ikke vær redd for å være deg selv. Det du som eksperten på fagområdet ditt, og studentene forventer ikke at det en nyhetsoppleser de får på video, men de vil ha en god videoversjon av foreleseren sin. Da sier jeg tusen takk, Martin, for at du ville dele dine erfaringer. Bare hyggelig. Det var en ære å bli spurt, Magnus. Dere får lykke til videre med produksjonen av videoen.